Setter på opptak. Velkommen til dagens inkluderingsdag, som handler om hvordan skape lokale arbeidsplasser. Hvordan få til sysselsetting gjennom god nærmiljøutvikling. Vi har med oss Romsås Jobbskap, og vi skal få høre innledninger fra dem. De har vært med oss å planlegge denne dagens inkluderingsdag, og vi er veldig glad for å ha med oss Gro Magnussen, Thomas Frelek, Vid Al-Saedi og Ragnhild Sletner. Og til de av dere som ikke er kjent med inkluderingsdagene som konsept, vil jeg bare si veldig kort at dette er en tverrsektoriell møteplass for dere som jobber med og er opptatt av inkludering. For vi som arrangerer dette, vi er brennende opptatt av at vi må spre god praksis. Og dette er også grunnen til at vi har invitert akkurat Romsås Jobbskap som eksempel her i dag. Fordi at vi ser at dette med områdesatsinger, det er jo noen spesielle bydeler og områder som jobber med og som holder på med. Men vi har blitt mer og mer opptatt av at hva med disse bydelene som ikke er en del av disse områdesatsingene. Vi tror at også de har veldig, veldig mye å lære av den utviklingen som skjer nettopp gjennom det å få være med på et sånt satsingsområde. Så da gir jeg scenen og ordet til deg, Gro Magnussen. Og så skal du, Thomas, få lov til å dele presentasjon. Og så kan dere bare skrive spørsmål i chat underveis. Vær så god, Gro. Tusen takk, Mathilde. Det er veldig spennende for oss å få lov til å være her i dag. Inkluderingsdag er noe jeg, flere av oss er veldig stor fan av, så det er spennende å være tema. Men jeg skal jo ikke snakke alene, jeg skal snakke med veldig mange fine folk, som du presenterte i sted, Mathilde. Og selv sammen skal vi rette fokus på det felles områdeløftet vi har valgt å ha i bydel Grorud. Områdesatsningen, det er jo en satsning i Oslo som handler om å ha en ekstra innsats i utsatte områder. Og samarbeide på tvers slik at alle områder i Oslo skal oppleves som gode og trygge steder å bo og vokse opp i. Og dette er et partnerskap mellom Oslo kommune og staten. Og det er Oslo kommune gjennom byrådsavdeling for byutvikling som organiserer det, og kommunale moderniseringsdepartementet fra statens side. Det er tre store områdesatsninger i Oslo. Groruddalssatsningen, som vi er en del av, som var den første. Og det er jo faktisk nummer to i Groruddalssatsingssammenheng. Vi kaller det bare GDS. Den første startet allerede i 2007 og var ferdig i 2016. Og så startet den ny igjen i 2017, som varer ut til 2026. Og i Groruddalssatsingen så er det bydelene Grorud og Stovner, Bjerke og Alna som er med. Og så er det en Oslo indre østsatsing som innebefatter Tøyen med områdene Tøyen og Grønland. Og Oslo sør-satsingen som er Søndre Nordstrand med Holmlia og Bjørnerud som områder. Og så snakker vi om områdesatsing, og så snakker vi om områdeløft. Områdesatsingen er tidsavgrenset og geografisk avgrenset, men innenfor områdesatsingen så har man områdeløft for delbydeler. Og det kan være flere delbydeler i hver bydel. Og vi har da et felles fokus på Romsås i dag, for det var der vi startet vår første fellesinnsats. Men vi har også begynt med områdeløft i delbydel Grorud, og ser også på disse sammenhengene og samarbeidet der. Ikke bare Romsås, men i dag er
Mesteparten av fokuset på Romsås, selv om vi har tar noen avstikkere ut av Romsås bydel også. Men innenfor områdesatsing så finnes det jo tre delprogram, så det skal ikke være så enkelt. Det er delprogram nærmiljø, og det handler om nærmiljøkvaliteter, at de skal styrkes, og innsatsen skal bidra til at det blir mer inkluderende lokalsamfunn, der flere innbyggere er aktivt deltakende i dette. Og der er Tomas plassert med sine prosjekter som vi skal høre om etterpå, og vi er veldig knyttet sammen med ham og delprogram Nærmiljø. Og så er det oppvekst og utdanning, hvor flere skal sikres gode oppvekst- og levevilkår. Og målet er at flere skal fullføre og bestå videregående opplæring. Og gjennom, for å oppnå det, så må vi forbedre tjenestene våre på oppvekst- og utdanningsfeltet. Sysselsetting, hvor Romsås jobbskap har sin base, det handler om å få flere ut i ordinært arbeidsliv. Og at flere skal få varig tilknytning til arbeidslivet, gjennom at vi må utvikle våre kvalifiseringsarenaer og sysselsettingsarenaer. Og disse er litt ulikt forankret. Nærmiljøet har en programleder i hver bydel med en egen handlingsplan, som vi har valgt da, i et felles områdeløft å være veldig delaktig i den handlingsplanen. Mens sysselsetting har et sentralt programkontor med en programleder som er innunder NAV Oslo. Og oppvekst og utdanning har også en programleder med programkontor som er under utdanningsetaten. Da tror jeg vi kan ta neste. Men her handler det jo om felles innsats. Og da må man jo se disse tingene i sammenheng. For det er en veldig sterk gjensidig avhengighet. For at et lokalsamfunn skal bli et godt lokalsamfunn, så trenger man gode uterom, gode møteplasser. Man trenger aktive innbyggere, men disse innbyggerne trenger jo også arbeid. De trenger lokale arbeidsplasser, men også utenfor bydels, selvfølgelig. Og for at man skal få gode overganger mellom barnehage og skole, så er man også avhengig av samarbeid, og man må se på hvordan nærmiljøet påvirker dette. Vi har et stort nærmiljøskoleprosjekt som vi samarbeider med, som kalles for Grorudmodellen. Og vi har også et prosjekt kalt Romsåsmodellen, som handler om overgangen barnehage-skole. Men det handler om å styrke hele nærmiljøet, det handler om å styrke familiene, det handler om å få gode rollemodeller. Og da er arbeid igjen viktig, at man både har en verdi i å delta i samfunnet, men også at man selvfølgelig bidrar til anstrengte familieøkonomier. Og for ungdom som skal fullføre og bestå videregående opplæring, så er det med jobb utrolig viktig. Så dette er noe bydel Grorud har tatt på alvor, og i 2018 bestemte vi oss for å ha et felles områdeløft. Og NAV Grorud, som jo er basen for delprogram sysselsetting i bydel Grorud, der hadde vi allerede mange prosjekter gjennom delprogram sysselsetting som gikk på tvers av de bydelene som er med i Groruddalssatsingen, og ikke minst voksenopplæringssentrene, som er også en veldig viktig aktør inn i Groruddalssatsingen. Det blir om sysselsetting. Men vi hadde ikke dette lokalt forankret prosjektet, og det måtte vi jo ha inn i et felles områdeløft. Så det var ungdomsteamet ved NAV Grorud, som den gang var en del av min portefølje som avdelingsleder, som gikk ut og spurte ungdom, hva er det dere har behov for? Hva trenger dere? Og det var ganske sånn tydelig.
ville ha Peppes Pizza, Starbucks og Romsås Senter. De vil ha det for å ha møtesteder, men de vil også ha det for å kunne få jobb der. De ville gjerne at Romsås Senter skulle bli som Stovner-senter. Og jeg må innrømme at den gangen så tenkte vi i prosjektet at ja, det skal vi få til. Vi skal få næringslivet til Romsås Senter. Men det viste seg å være ganske vanskelig. Og har man tatt en tur opp på Romsås Senter på en stille dag, så skjønner man jo det. For det ikke et veldig levende og attraktivt senter. Sånn at næringslivet tenker jo bærekraft. Så det var vanskelig. Og det har vært en lang prosess med å finne ut av hva skal Romsås Senter være. I mange, mange år så har man jobbet med dette, og det er et eierskap som komplekst. Det hovedsakelig eid av 4-5 ulike etater innenfor Oslo kommune. Men nå ser det ut som også den prosessen kanskje kan bringes et steg videre. Det har vært en gruppe som har jobbet med å finne et forslag til hva man skal gjøre samlet for Romsås Senter, og som skal legges fram for bystyret i september. Men vi har jo måttet tenke hvordan bruke Romsås Senter midlertidig, fordi vi kan ikke vente på dette. Og i dette felles områdeløftet så tok vi med oss dette med mat, entusiasmen for mat, og arrangerte rett og slett noe vi kalte Romsås Food Court. Det gjorde vi 2 ganger. Og det var mye forberedelse i forkant av dette. Det var mange lokale innbyggere som lagde sin mat og serverte, og som hadde gjennomgått kurs sammen med oss, både i matsikkerhet, men også i entreprenørskap. Og før jeg sier noe mer, så tenker jeg at vi kan se en film fra første Romsås Food Court. Det var en helt utrolig fin dag, og det var bare en sånn energi rundt denne festen. Og det gjorde jo at vi tenkte hvordan skal vi kunne ta dette videre til å bygge konseptet arbeidsplasser innenfor matfeltet. Og når prosjektet kom i en planleggingsfase for å gå over i en gjennomføringsfase i etterkant, så hadde jo også pandemien kommet. Og det var jo ikke bare å arrangere nye foodcourter. Og vi visste vel også at det var ikke bærekraftig nok i et sånt konsept. Vi måtte gå videre med det. Og dere så kanskje på filmen at Ragnhild var med denne gangen, så det er Ragnhild som vi har med oss her i dag. Og jeg følte det var veldig naturlig å kontakte henne og få henne inn som mentor i prosjektet for å se på de mulighetene vi kunne ha her oppe for å utvikle noe bærekraftig. Og vi så på nærmiljøhuset, vi så inn på Romsås Senter. Det var ønske også fra de som driver den private delen å få til noe kafédrift. Ragnhild var ganske tydelig på at her må det være et kundegrunnlag før man kan starte noe sånt. Men det endte med at vi fikk en baristasykkel når vi skulle teste ut dette.
Men samtidig så spisset vi hva skulle egentlig prosjektet handle om, og det vi landet på var at vi skulle finne en modell for lokal jobbskaping. Og den modellen ønsket vi å utvikle etter inspirasjon fra pådrivmodellen, hvor vi skulle ha hele nabolaget, næringsliv og ikke minst sosiale entreprenører til å være med oss i dette. Og nå skjer det noen ting rundt dette med pådriv som jeg kan nevne helt på slutten, men i hvert fall modellen handler om hvordan kan kommunen, bydelen, samskape med sosiale entreprenører for å skape arbeidsplasser for sine innbyggere. Dette måtte vi teste ut gjennom piloter, og vi har flere piloter i gang som Ragnhild skal snakke om, og WIT. Vi måtte utforske hva slags rolle bydelen skal ha som tilrettelegger, og hvordan kan vi tilrettelegge for sosiale entreprenører innenfor dagens regelverk, og hvordan kan vi handle lokalt? For det er nødvendig. Hvis det skal være bærekraftig, så må faktisk kommunen se på at de har en stor rolle som en kjøper av lokale varer og tjenester. Hvordan gjør vi dette innenfor dagens regelverk? Og vi ser et veldig behov for å faktisk utvide handlingsrommet innenfor regelverket. Og der er det heldigvis mange initiativer på gang. Og det er jo helt fra oven, fra regjeringens hold, sagt at vi skal samarbeide med sosiale entreprenører og andre aktører for å skape arbeidsmuligheter og inkluderende samfunn. Sånn at det er en rekke initiativer nå, både fra delprogram sysselsetting og fra NAV tiltak, hvor man sitter og jobber med å se på hvordan utforme dette. Men for oss så var det jo veldig naturlig også å se på samarbeidspartnere lokalt for å pilotere det. Nærmiljø, ja. Det er jo en veldig stor samarbeidspartner, men også Jobbsjansen, NAV Grorud. Jobbsjansen er et prosjekt som finansieres av IMDi, Integrerings- og mangfoldsdirektoratet, hvor målet er å få innvandrerkvinner over i arbeid og i utdanning. Og Jobbsjansen, som er vår partner in crime, både når det gjelder Vegetarekspressen og Ombruksekspressen, vi startet da første piloten i fjor høst og fikk inn Ragnhild for å være med og drifte og starte opp dette. Vegetarekspressen, som har vært en utrolig spennende reise, og som Ragnhild skal fortelle om. Og Ragnhild skal også fortelle om hvorfor hun ville samarbeide med oss, og hvorfor vi har funnet en sånn partnerskap i å jobbe for denne modellen. Så da gir jeg ordet videre til Ragnhild. Takk skal du ha, Gro. Ja, det er jo, jeg ble jo utrolig glad når jeg ble spurt av Gro om faktisk å være mentor. For i dag så har jeg jo liksom, jeg har hatten på meg som sosialentreprenør. Men jeg jobber jo også nå veldig tett sammen med Romsås Jobbskap og Jobbsjansen i Grorud. Men det å på en måte kunne få lov til å komme inn i et prosjekt, jobbe såpass tett med bydel, kommune, det var faktisk en sånn sjanse som jeg som sosialentreprenør ikke kunne la gå fra meg. Jeg er fortsatt daglig leder i Mestringsguiden, som er min bedrift, som har drevet ulike restaurantkonsepter der vi har ansatt tidligere flyktninger med fantastisk kunnskap om mat. Dette bildet, jeg må bare si det, det stråler jo, det er fra Aleppo Bahebek, som ligger på Vippa, på Vippetangen. Dessverre så eier ikke Mestringsguiden Aleppo Bahebek lenger. Pandemien ble litt for tøff for oss. Men den gledelige nyheten er at Sag med Piggsveisen, han er nå ny eier av Aleppo Bahebek. Og han kommer fra Syria, og han har fått oppfylle sin drøm om å drive sin egen lille restaurant. Så alt i alt så er det et godt resultat. Jeg hadde bare lyst til å nevne det, for jeg vet at
Mange kjenner til både Aleppo Bohebek og Inshallah Catering. Men det har jo vært en tøff periode å være sosialentreprenør. Men det er også tøft når det ikke er pandemi. Fordi kunden man ofte henvender seg til som sosialentreprenør, det er jo det offentlige og bydelen. Og det å bli spurt om å komme inn så tidlig i en fase hvor man faktisk skal bygge et prosjekt, hvor man skal skape arbeid, det var fantastisk. Så det har jo, jeg vet jo at det har gitt Jobbskap Romsås en del erfaring, men det har også gitt meg mye ny kunnskap, som jeg tenker er veldig viktig når man skal både være sosialentreprenør og på en måte henvende seg til kommunen eller det offentlige som kunde, så er det viktig å kjenne kunden sin. Så det å få være med på dette, det var liksom kjempebra for meg, også fordi det handler om systemendring. Og det er jeg i overkant opptatt av. Da, jeg vet at jeg veiver mye med armene når jeg snakker, så det var det jeg var redd for. Så nå har vi allerede neste bilde. Det er kjempebra, Thomas. Takk skal du ha. For jeg ble jo da forespurt av Gro og Beate Stabel, som er hjernen bak dette fantastiske pilotprosjektet Vegetarekspressen, der vi holder til på Ammerud i Groruddalen, om jeg kunne være med og drive det prosjektet framover, og rett og slett være ansvarlig for kvinnene på kjøkkenet, utvikling av meny og så videre. Så Vegetarekspressen er da rett og slett et pilotprosjekt der vi skal lage fantastisk vegetarmat og servere det som skolemat. Så vi har hatt med oss en skole i prosjektet, vi har leveret til barnehage og nå også til et sykehjem. Målet med Vegetarekspressen er jobbskaping, i tillegg til å levere skolemat. De to tingene, de er like viktige. For meg, og jeg vet også for NAV, så er vel kanskje jobbskaping hakket viktigere. Så det vi har gjort i Vegetarekspressen, det er at vi har tatt utgangspunktet i kvalifikasjonene til kvinnene som har deltatt. For de sitter på helt fantastisk matkunnskap fra sitt eget hjemland. Det er ikke alltid de har jobbet med det profesjonelt, men de, jeg lover dere, de har brødfødt sin familie. Og de har lært mye kunnskap fra sine mødre. Og de har altså så fantastiske oppskrifter i hendene og hodet. Så det vi har gjort er rett og slett å bruke den kunnskapen og de kvalifikasjonene til å sette menyen. Og det har jo gjort at menyen vår ikke består av mozzarella-salat og quinoa og fetaost, men heller masse andre fantastiske retter fra Pakistan, fra Somalia, fra Marokko, fra Thailand, fra Senegal, som gjør at denne menyen er helt utrolig. Det betyr også at barna på Ammerud skole, som får dette måltidet to ganger i uken, de opplever å få mat som både er ukjent, men også som er veldig kjent for dem. For veldig mange så er matkulturen og den maten de har hjemme, det er en stor del av det som skjer hjemme, og det ofte familien også er stolt av, og det man samles rundt, er maten. Og det tristeste jeg hører, det er når man mister sin egen matkultur, og barn bare begynner å si at de liker pizza og taco, når de egentlig hjemme spiser injera eller couscous og elsker det. Men utad så er man på en måte litt sånn skamfull over den maten man har med seg hjemmefra. Det som har skjedd på Ammerud er jo at barna blir utrolig spente på hva er det som kommer i dag. Er det mat fra mitt land? Her en dag når jeg leverte, så kom det en gutt og spurte, hva er det vi skal spise i dag? Og så sa jeg, i dag er det sugo. Sugo, sier han. Fra Somalia?
Og så sa jeg, ja, fra Somalia. Og så løp han oppover trappen og sa, woho, i dag det mat fra Somalia, fra mitt land. Og det sånn en fantastisk opplevelse å se den stoltheten de barna da har, fordi de får servert noe de er stolt av å kjenne til og like kjempegodt, og kan dele det med klassekameratene sine. I tillegg da, til at disse kvinnene har utrolig mye kunnskap selv, så er det klart at man kan alltid bli bedre, man kan alltid utvikle nye ting. Og det å jobbe på kjøkken og skulle utvikle egne menyer, det handler også om å kunne greie å tenke ut av boksen. Så vi fikk inn, jeg har jo fått litt erfaring mens jeg, og kunnskap og kontakter når jeg har jobbet i restaurantbransjen. Så jeg ringte min nyfunne venn, Terje Ommundsen, som er en liksom, stjernekokk. Han driver Pla-restaurant, han er Norges beste thai-kokk. Og spurte han var jo tross alt permittert, hadde jo stengt restauranten sin, om han hadde lyst til å komme opp til oss på Ammerud. Fordi thai-mat er ganske krevende å bare fjerne kjøttet, da er det plutselig ikke så veldig mye igjen. Men Terje kom opp og lærte oss masse nye ting, og hadde en fantastisk dag sammen med damene på kjøkkenet. Så vi lagde fantastiske retter med vegetar sammen med Terje. Men det som kanskje var nesten det aller fineste som skjedde den dagen, var at Terje fikk smake på semen, som er et marokkansk brød, som Smahane fra Marokko lager. Og da han fikk smake på det, så sa han, hva? Dette er det brødet jeg har prøvd å lage i årevis, som jeg aldri har fått til. Og så fikk han lære det av Smahane, hvordan han lagde semen, som i Thailand kalles roti. Og nå, for cirka en måned siden, så var det en stor artikkel i DN om hva superkokkene gjør når de er permittert. Og da forteller Terje at han har vært på Ammerud, på NAV Grorud, og lært å lage semen av marokkanske Smahane. Og den stoltheten til Smahane og alle oss andre over at Terje faktisk da nevner oss og Smahane ved navn, det var en helt fantastisk dag, det må jeg bare få lov til å si. På Ammerud er vi, og på Vegetarekspressen, så er vi veldig opptatt av arbeidsplassen. Vi er opptatt av arbeidsmiljøet, og vi er opptatt av at alle skal trives. Og vi er opptatt av at selv om man er litt lav, så skal man nå opp til grytene. Så vi passer liksom på alt i arbeidsmiljøet, men det som er kanskje vel så viktig med vårt arbeidsmiljø, det er at det handler om en utvikling av hele mennesket. Fordi alle disse kvinnene som er med i dette prosjektet, og som jobber i Vegetarekspressen, de har, hva skal jeg si, de har et utenforskap innenfor den, altså de føler seg utenfor i det norske samfunnet. De har ikke vært ute i jobb, de har veldig liten omgangskrets, og den lille omgangskretsen de har, den er gjerne fra deres egen kultur. Det betyr at det er ganske mange hull i både allmennkunnskap, kunnskap om politikk, om samfunnet. Og det vi ønsker er jo at vi skal kunne ha en arbeidsplass der det er rom for å snakke om disse tingene. For å utvikle hele mennesket. Og det gjør med den arbeidsplassen. Jeg har funnet ut at jeg kan sammenligne det litt med å drive økologisk landbruk. For eksempel hvis man driver økologisk kyllinggård, så har man bare kanskje en tredjedel av kyllingene som man har på en industrigård. Kyllingene går mye lenger før de blir slaktet, og de har et fantastisk miljø å gå i. De går fritt, og ofte så kan man kanskje få dyrevernmerke. Og det er det jeg tenker at vi har på Vegetarekspressen og på de arbeidsplassene som jeg prøver å skape, så er det nettopp det. Ikke dyrevernmerke, men vi prøver å ha et menneskevernmerke da, hvis du kan tenke deg det. Der hvor det faktisk er rom for å utvikle hele seg.
å få ny kunnskap, ikke bare om det å jobbe på kjøkkenet, men også det å være i arbeid, være en del av samfunnet, og rett og slett få ny kunnskap. Det igjen betyr jo at vi er kanskje ikke så effektive da, som et annet kjøkken, eller som en kjempestor kantine som ISS. Fordi vi har fokus på hver enkelt og hvordan vi kan utvikle. Og kanskje også at selve produksjonen går litt grann lavere, saktere. Men det igjen betyr jo faktisk at akkurat som med økologisk mat, så må man betale litt ekstra for den maten som vi serverer ut. Og det er jo utfordringen nå, som Gro nevnte, er at det forutsetter på en måte dette, at vegetarekspressen skal bli bærekraftig økonomisk, så forutsetter det at kommunen og bydelen handler av egne innbyggere, altså av vegetarekspressen, og at de er villige til å betale litt mer for den maten. Så det må vi jobbe med, og vi må jobbe med at man kan ha flere tanker i hodet på en gang, at det er ikke kanskje at man bare betaler for det måltidet, men man betaler også for type arbeidsplass. Dette er meg og min fantastiske Amina. Jeg har lyst til helt på slutten å bare fortelle dere bitte litt om disse kvinnene som jeg er så sykt heldig å jobbe med hver eneste dag. For det er ekte power women. Dette er damer som har tatt på seg skoa og gått ut og sagt «Jeg vil ha jobb». Og de er ikke alene. Denne gruppen, som man ofte tenker, nei, de vil ikke jobbe, mennene hindrer dem fra å komme i jobb, de snakker for dårlig norsk, de er ikke villige til å gjøre det som skal til for å få jobb. Jeg mener faktisk at det er ikke sant. Det er falske nyheter. For disse damene, de vil i jobb. De har prøvd i årevis, en del av dem. De har vært i praksis etter praksis, og jeg vet at for dere som jobber med dette, og for meg som har jobbet med dette tidligere også, så er dette ikke noe nyhet. De vil jobbe. De sier det alle som en som nå jobber i Vegetarekspressen, at de har fått mer energi. De blir bedre mødre, de blir bedre partnere, og de får en selvrespekt og en selvstendighet som de aldri før har hatt. De får annen kunnskap som de tar med seg hjem videre. Her om dagen fortalte en av mine kvinner at datteren hennes hadde sagt «Mamma, du er så smart!» Og det hadde hun aldri hørt før hjemme. Det hun kanskje har hørt veldig mye er «Å, det var god mat!» Men plutselig så får hun da en ny og annerledes rolle, som jeg tenker er helt fantastisk, og som bygger disse kvinnene som hele mennesker, og gir dem en ny posisjon. Både hjemme, men også i det samfunnet de lever i. Flere av de har sagt nå at hvis jeg ikke får jobb i Vegetarekspressen, for vi er ved et veiskille nå, hvor vi liksom har hatt en pilot, hvor vi tenker at nå, er det liksom, nå skal det gå over fra å være at de er en del av jobbsjansen, til å bli ansatt. Og de sier det alle sammen, at får jeg ikke denne jobben nå, så tror jeg løpet er kjørt for meg, for jeg har prøvd alt annet. Og det er her jeg vil være. Jeg må bare kanskje avslutte med fantastiske Amina, som da jeg spurte henne, hva betyr denne jobben for deg? Hvordan er det for deg å jobbe på Vegetarekspressen? Så sier Amina, men Ragnhild, jeg føler meg fri, akkurat som en fugl. Jeg flyr rundt, og jeg tenker at dette er mitt kjøkken. Det kjenner jeg er et godt resultat. Tusen takk, Ragnhild. Jeg skal bare fortsette. Ser dere presentasjonen nå? Yes, kjempebra. Jeg heter Thomas Frelek, og jeg jobber som prosjektleder i Romsås områdeløft i delprogram Nærmiljø, og har veldig tett samarbeid med Gro Weed og også Ragnhild. Så vi skal zoome litt på Romsås nå, fordi det er ikke alle her som er fra Oslo eller fra Groruddalen. Så jeg jobber som prosjektleder for to prosjekter, Romsås Senterprosjektet og Nærmiljøhuset, det nye Nærmiljøhuset som skal rehabiliteres. Og begge to av de prosjektene kan være kjempegode plattformer for sysselsetting.
Så jeg har jobbet her i 2 år, men jeg husker fortsatt min første sykkeltur opp til Romsås. Det tar en time fra Oslo sentrum, og ja, det en lang vei, og jeg visste ikke hva skal jeg forvente. Jeg har hørt om Romsås før, men på en måte det var bare media og litt sånn aviser. Så jeg vil bare vise dere hva folk vet eller pleier å vite om Romsås. Det en video, en filmutsnitt fra 80-tallet. Hva har du hørt om miljøet på Romsås? Ikke noe annet enn det som står i Aftenposten. Jeg vet ingenting, for jeg kjenner ingen det. Jeg kan ikke uttale det. Hva har du lest i Aftenposten da? Ja, akkurat hva kan jeg ikke huske nå, men at det ikke var bare bra. Noe med noe senter, et eller annet. Jeg vet ikke hva. Ja, så jeg visste ikke hva er greia med Romsås eller ja, det senteret der. Og så når jeg kom opp dit, så var jeg så overrasket. Altså, Romsås det fineste stedet som jeg kjenner til i Oslo. Det bare så fint der. Det masse skog. Du trenger ikke å krysse noen veier når du går gjennom hele Romsås. Det så hyggelige folk. Her i dag har vi Pia som kjempeengasjert beboer fra Romsås. Hun beste eksempel på hvor fine folk der oppe. Men Romsås har også sine utfordringer, og det med lavere sysselsetningsgrad enn andre steder i Oslo, det en av dem. Og så senteret. Det veldig mange gode, fine borettslag på Romsås, og så midt i de ressurssterke områdene det Romsås senterområdet. Og det et spesielt sted med 122 kommunale boliger som samlokalisert med sykehjem. Det mange folk der som bor der som har store behov, psykiske lidelser, de som bor på sykehjemmet, mange av dem demente, og det på rett og slett et spesielt bomiljø på et veldig lite område. Og her har vi både Romsås senter og det nærme huset som jeg jobber med. Så det veldig kompleks eierstruktur som Gro nevnte før, med mange aktører, boligbygg, omsorgsbygg, kultur- og idrettsbygg og mange flere, også private aktører, og det hjelper ikke for å på en måte ta gode bestemmelser i en bestemt retning. Og de aktørene har stort fokus på å ja, bruke penger, men på vedlikehold som ikke så synlig for de folka som bor der eller som besøker senteret. Så det ganske usynlig, selv om man bruker mange millioner på det området. Og så det noen næringsaktører der, men de opplever ikke at det på en måte et kjempestort kundegrunnlag, selv om vi mener at det finnes masse folk som kunne bruke senteret. Det cirka 7000 beboere på Romsås, men de fleste unngår senterområdet av ulike grunner. Så litt om historikken. Sentergrata i 70-tallet, masse liv og stoler, bord og kaféer, altså bank og bydelen hadde sine kontorer. Det varmer hjertet å høre om hvor fint var det på 70-tallet på Romsås. Mens i dag det veldig tomt og grått, og det oppleves ikke som på en måte et nærmere senter som det skulle være. Så her jobber vi både på kort og lang sikt. Gru snakket litt om det at vi har en stor kommunal strategi som en dag skal iverksettes og ta grep for de store utfordringene som finnes der. Men vi jobber også på kort sikt med det mandatet vi har. Så her jobber vi med beplanting, involverer frivillige, har et bieprosjekt der man kurser, altså vi kurset beboere fra Romsås til å bli byrektere, som nå kurser barn og unge til å bli byrektere. Vi har en prosjektor der vi viser masse nyttig informasjon om hva som skjer i dette området. Vi har en på høyre siden her ser dere Wall of Fame, der vi engasjerte 2000 beboere til å stemme for de folka som de kjenner fra nærmiljøet, som fortjener plass på lokal Wall of Fame. Vi lager også noen forslag hvordan kan man møblere senteret, men det ikke så lett å få det til på grunn av den eierstrukturen som,
som jeg snakket om. Og så har vi Instagram-konto, romsoslof. Følg oss gjerne, det mye gøy som skjer der. Men som sagt, vi kan ikke, vi i delprogram Nærmiljø kan ikke løse all dette alene. Derfor har vi veldig tett samarbeid med Gro Weed og Ranhild om dette her. Og så Nærmiljøhuset, det andre prosjektet. Veldig fint sted, men ja, det var mye i bruk før pandemien, men det er bare et stort rom og masse lagringsplass, og ikke så veldig lett å bruke det for flere grupper samtidig. Den har også ganske stengt fasaden så mot torget som finnes der, så det er på en måte ikke helt optimalt. Og det er noe vi skal jobbe med. Det skal rehabiliteres i år med ny fasade, inngangsparti, nye rom, aktivitetsrom, kjøkken, møterom og co-work. Så det blir mulig å bruke det stedet samtidig for flere grupper. Og ikke minst folk som vil skape sine egne arbeidsplasser. Det er eget rom her bak den veggen, som kan brukes til å starte for eksempel en liten inkubatør. Så vi skal også ha kjøkken som kan bukes, som kan brukes til å produsere mat. Så vi ser på det som veldig store potensielle muligheter for å skape arbeidsplasser. Vi kommer til å ha forhåpentligvis mye møbler og planter på torget mellom Romsøsenter og Nærmiljøhuset. Og her må det området må også aktiviseres, så vi håper at det blir mulig gjennom samarbeid med matentreprenører blant annet. Så bare for å oppsummere, så har vi noen sentrale utfordringer som må løses i samarbeid. Det er tomme lokaler, byrom, lukkede fasader. Vi har et enormt parkeringsplass ved senteret som ikke brukes særlig mye. Og disse områdene, på grunn av den tomheten, de oppleves som utrygge. Og det må vi gjøre noe med, men ikke sant? Det å male vegger og gjøre disse tingene som vi jobber i nærmiljø, det er ikke nok. Så vi håper at vi kan få nye entreprenører som vil drifte sin egen business der oppe. Det er ingen senterledelse også, som vil ha fokus på trivsel og bidra til et bedre bomiljø. Så det er, vi jobber med et konkret prosjekt som WID skal snakke om snart, min kollega, som vi kaller for tøffe tanter, som kunne kanskje bidra til at det området oppleves som mer trivelig sted. Og så har vi Nærmiljøhuset, som kan bli et verktøy for å skape mer aktivitet inne og ute på det store torget. Og her ser vi mye potensiale for å produsere mat, selge der ute, skape nye arbeidsplasser gjennom et konsept som ligner veldig mye, eller er egentlig en versjon av Tøyen Unlimited, som WID skal også snakke om. Så jeg tenkte å snakke om utfordringsbildet og litt sånn om potensialet, men det som er veldig viktig her er hvordan enkelte tiltak kan bidra til varig forbedring av tjenester og nærmiljøkvaliteter. Det er den store oppgaven som vi har som områdeløft. Og så jeg vil bare nevne at vi tenker hele veien hvordan disse tiltakene skal være varige, slik at vi som områdeløft ikke bare skaper ting som dør ut etter et par måneder eller år, men som kan leve etter at vi er ferdige med områdeløftet i 2026. Tusen takk, og vi skal fortsette med veldig konkrete tiltak som viser hvordan vi jobber, hvordan vi samarbeider her. Takk. Takk, Thomas. WID Alsaidi her skal presentere de ulike prosjektene under Romsøsløpskap. Så neste. så det første konseptet vi har er da baristasykkel, som naboene i nabolaget kan låne fra oss helt gratis og kunne teste sin egen business. Hvorfor vi sier teste egen business? Fordi i stedet for å starte noe stort, en kafé, så kan man heller teste det i mindre skala. Men samtidig så fungerer også sykkelen til å kunne være en typ sommerjobb eller deltidsjobb for lokale naboer. Det vi stiller opp med er at de får gratis sykkel, de får baristakurs og opplæring, og så får de oppfølging og typ startpakke for å kunne kjøpe kaffebønner og annet.
Men det som for å nevne, så har vi hatt utrolig mange som har meldt seg til kurset. Ikke fordi de vil drifte sykkelen, men igjen for å kunne få kursbevis. Kanskje for å bygge en CV, men også kunne kanskje gå videre og søke en jobb som kan være i en kafé eller være en døråpner. I tillegg til dette så har vi et konsept som heter da Tøffe Tanter, som er basert på trivselsverter, hvor vi skal skape trygghet, trivsel og tilhørighet i selve Romsås senter og grunnsenteret. Så oppgavene vil være å være til stede, snakke til folk, skape en kultur og kunne si hei. Vi har fått en del tilbakemeldinger fra både voksne, barn og ungdommer som snakker om utryggheten og kanskje den dialogen med en vanlig vekter. Så her vil jeg påpeke, disse tantene skal ikke være vektere, men trivselsverter. Tanken bak navnet Tøffetanter kommer fra den flerkulturen som er i Romsås. Det å kunne kalle kvinner, voksne kvinner, for tanter. Og den respekten som befinner seg når man uttaler liksom ordet tante til en fremmed dame. Men kanskje også den damen kan være en mor eller en tante til den gutten som er i den guttegjengen som henger i Romsås senter, som kan være en utfordring. Men med at tantene er der, så kan det være en form for løsning. Vi samarbeider her med Ideelt, og vi er i rekrutteringsfasen, hvor vi har spredd ordet blant lokale tanter for å kunne søke, hvor de skal piloteres et prosjekt på fra 3 til 5 måneder. Og målet videre er å kunne vise effekten av dette her har fungert. Dette har skapt jobbmuligheter, men også skapt en effekt. Det har skapt til tryggere vei til disse barna som går til biblioteket, eller tryggere vei til de som skal ta banen, for eksempel, eller de ansatte. Så det skal dokumenteres og presenteres til NewSec, som da er operatøren i Romsås, som skal godkjenne og skal se effekten. Og hvis dette her blir godkjent, så blir de vår første potensielle kunde. Vi ser også potensial på at dette her er et konsept som kan vokse og fungere i ulike steder, ikke bare i steder hvor det er utrygt, men også steder hvor kanskje sånn ved barneskoler, at de kan være i friminuttet, snakke med barn som kanskje er ensomme. At det er et konsept som har et potensial. I tillegg til dette så har vi konseptet Ombruksekspressen, hvor vi samarbeider med Jobbsjansen, som Gro snakket litt om. Tanken bak Ombruksekspressen er at vi henter utstyr fra renovasjonsetaten som vi har blitt partner av, og setter de i stand, puster de opp, gjør de fine, lærer våre kandidater til å kunne bruke utstyr for å kunne få et nytt produkt av et gammelt kastet møbel, for eksempel, og kunne videre selge det til barnefamilier og til etablering gjennom sosial og NAV. Og tanken er at vi også prøver å jobbe med å finne modeller på hvordan salget skal fungere, om det blir salg eller leiemodell. Og dette gjør vi sammen med Circular Ways, som også er et sosialt entreprenørforetak og har erfaring med slik type arbeid. Det som også er veldig fint med Ombruksekspressen, at det kan utvides til ulike underkonsepter. Altså det kan bli transportekspress, for eksempel, fordi vi skal hente, frakte. Det kan bli oppussing av leiligheter som kanskje har en dårlig rikte i Romsås. Altså at man pusser dem opp og kan skape en ny målgruppe som kan flytte inn til Romsås. Fordi stillingsannonsen er fint. Vi kan få inn interiørdesignere som kanskje ikke får jobb, som også kan være mentorer for våre kandidater. I den prosessen så er vi nå sammen med Jobbsjansen og Circular Ways, intervjuer deltakere og flinke deltakere som har erfaring, og ikke nødvendigvis erfaring i kunstsnekring eller tapet eller tekstil, men også kanskje kommunikasjon, er interessert i å snakke med mennesker og se potensial og kunne kurse dem opp til at de kan bli selvstendige. I tillegg så jobber vi smått, men vi håper at det kan bli stort med Romsås Ung Hub, hvor vi kan gi erfaring og hjelp til unge og skape et nettverk. Og det jeg mener med nettverk, det er mange ressurser som bor i selve Romsås. Mange eldre som kan fungere som mentorer for disse ungdommene.
Og det å skape generasjonsmøter er en viktig ting her. Men største ønsken er at den hubben kan fungere som en strøjobbboks, hvor naboer spør etter et oppdrag, eller vi trenger hjelp med å fikse en ting, og så har vi ungdommer som kan levere den tjenesten, type bank eller bibliotek av utlån, og levere tjenester. Vi tester noe smått med aktivitetsenheten og fritidskortordningen, som er et pilotprosjekt i bydel Grorud, som går ut på at alle barn skal få rett og mulighet til å delta i organiserte aktiviteter, altså trening. Og her tenkte vi, ikke alle barn er glad i håndball og fotball, men kanskje andre ting også. Og vi har tatt undersøkelsen og spurt i skolen, og sjakk har vært et ønske. Så det vi gjorde var at vi har nå kurset opp noen ungdommer. Det var to, men nå har vi fire ungdommer som skal liksom rullere på å forme det konseptet. De skal lage en plan som går ut på 10 ganger. Og vi skal pilotere første prosjekt med en skole i selve Romsås, aktivitetsskole, hvor ungdommene skal lære opp barn til å spille sjakk. Men igjen at fritidskortordningen skal være en løsning på å kunne lønne disse ungdommene. Og igjen, så her er det også potensialet på at dette kan bli til et konsept gjennom UngHub. Sorry. Beklager. Jeg tror jeg bare drikker litt. Sånn er det når man er litt nervøs og spent. Ja. Så tanken er at sjakkurset kan også vokse opp og bli et forespørsel fra ulike aktivitetsskoler, eller ja, AKS-skoler da, som kan innkalle ungdommer som kan gi opplæring, både til lærere, men også til barna, tenker jeg. I tillegg så har vi glasslokalet, der vi skal skape aktivitet for nabolaget, men også samtaler med innbyggere. Tanken er at dette blir et fysisk plattform hvor vi kan møte på innbyggere. Møte på de kanskje vi ikke møter digitalt, men også møte de som vi møter digitalt og kan kjenne og se oss og ha et ansikt for områdeløft. Tanken er at det skal bli et såkalt Tromsøs-resepsjon, hvor områdeløft kan presentere sine prosjekter og kan ta imot innspill også fra nabolaget direkte, uten at det skal liksom være kun det digitale. Men også at det kan bli en base for de ulike konseptene jeg presenterte tidligere, blant annet ombruksekspressen. For eksempel det å kunne hente innsiktsarbeid, spørre naboene hva faktisk trenger dere av møbler, hva er det dere mangler, hva har dere behov til, og kanskje også rekruttere riktige kandidater som kanskje kan få jobb fordi de sitter med en kompetanse som vi har behov for. Også, ja. Det siste, som Thomas nevnte, det med co-working space og alle disse mulighetene og rommene som finnes i nærmiljøhus, så har vi tenkt på Romsås Unlimited. Og vi har vært i dialog med Tøyen Unlimited og hentet inspirasjon derfra. Tanken å kunne skape et nabolagsinkubator, et sted hvor er mer enn bare et arbeidsbord og arbeidsbenk, men et sted hvor man kan møte mentorer, hvor man kan få støtte både med midler, men også med veiledning og støtte også fra nabolaget. Og det på en måte å være en tydelig ildsjel, det å være frivillig, eller såkalt ildsjel, men til å være en sosial entreprenør, som kanskje kan være en vei til å kunne generere inntekt for seg selv og for familien. Og hvis ikke det lykkes med å generere, så har man i hvert fall skapt en erfaring som kan være en døråpner for andre jobbmuligheter. Og jeg selv har vært en Tøyen Unlimited, kanskje Romsås Unlimited, hvem vet, hvor jeg startet mitt eget selskap. Slet med å finne jobb, startet et selskap, det gikk bra, og så gikk det liksom såpass bra, så den ble lagt til side. Men igjen, det at, på en måte, at den var døråpner for at jeg kunne få meg en jobb, og slik kan det være med flere andre. Så tanken her er, bygg opp mennesker, ikke bare fasader. Det er noe jeg har sagt når jeg skulle kritisere en av områdeløftene, når jeg den gangen slet med å finne en jobb. Og tanken er at disse menneskene vi løfter opp, det er de menneskene som skal bygge og løfte sitt nabolag.
Så igjen, her er det bare både spare av tid og penger og, og menneskene selv, på en måte. Det er liksom ressursspare, spare det. Sist men ikke minst, så vil jeg bare si noe ut fra det med romsosialskap, men noe fra min perspektiv. Vi i flere sammenhenger så hører vi alltid hvordan kan vi nå de andre, hvordan kan vi nå minoritetskvinner, hvordan kan vi nå flerkulturelle, masse fine navn som vi bare sliter å utforme for å ikke såre andre. Tanken, jeg tror jeg har fasit, jeg vet ikke, men for meg så fungerer, det. Så det på en måte å gi rom, mulighet og tillit. Det å ansette folk som ligner den målgruppen vi snakker om. Og ikke minst det å kunne eksperimentere, det å teste. Det å ikke bare sitte bak en skjerm og spekulere og tro og skrive analyser, men heller gå og utforske, feile, og så komme med en bra rapport som faktisk kan fungere. Tid er liksom, det, her er det snakk om tid og troverdighet. Så en siste påminnelse for meg, før den skal være for dere, er at de andre som vi snakker om, og de andre som vi ønsker å nå, og de andre vi sliter å komme i kontakt med, de er der ute. Og de ligner veldig mye på dere, på oss. De er ganske like oss, men det eneste som skiller dem, at de har bare hatt mindre flaks, kanskje her i livet, og mindre muligheter. Så det er på en måte å skape mulighetene, og ikke synes synd på dem, men faktisk gi dem en mulighet, og ikke love noe. Det forkorter veien for alle, tenker jeg. Så gjerne følg oss videre på reisen på hvordan vi skal løfte opp disse menneskene og løfte oss selv samtidig. Fordi det er en vinn-vinn-reise. Ta gjerne kontakt, spør, vil dere bidra i prosjektet? Og igjen, like oss på både Insta og Facebook, og snart kommer det til mestringsverden, mener Vegetarekspressen. Så gjerne følg oss og spre vi alle det gode arbeidet vi gjør. Takk. Jeg klapper, ja. Siden jeg har tatt bort mute, så kan jeg klappe på vegne av alle, så kan dere klappe i rutene deres. Tusen hjertelig takk for veldig gode presentasjoner, alle fire, og viktige påminnelser om så mye, om at man kan jobbe både praktisk, helt konkret og på systemnivå samtidig, og at man ikke må vente, men at man må tørre å gjøre ting selv om det skal være midlertidig, fordi ting skjer nå, menneskene lever nå, vi kan ikke vente. Så tusen takk for utrolig viktige påminnelser. Jeg har delt i chatten nå en lenke til en Padlet, som jeg også skal vise dere. Skal vi se, skal jeg bare få den opp. Fordi, som dere vet, altså nå har vi hørt veldig gode eksempler fra alle fire og fra dette prosjektet. Og alle dere som har lyttet, notert, reagert, enten med å trykke på ting eller med å reagere inni dere. Dere sitter med helt andre erfaringer, helt andre ting som dere kanskje er nysgjerrig på, eller som dere har lyst til å teste ut, eller lyst til å dele. Så det som vi skal gjøre nå, er at nå skal vi igjen sende dere ut i disse grupperommene, hvor dere skal få lov til å snakke litt med noen andre. Og vi prøver å gjøre det så enkelt som mulig, ved at vi har de samme gruppene som i stad. Noen er kanskje litt annerledes, fordi folk er litt ut og inn, men stort sett så er det de samme og ganske små grupper. Så da tenker jeg, Mette, at du kan pause. Vent litt. Hei til alle, og velkommen tilbake igjen til til plenum, var det jeg skulle si. Nå er det noen som forsvant helt ut, som kommer tilbake, så de tar vi gjerne imot igjen. Det gikk litt sånn fort da vi skulle sende dere ut i grupperom, så jeg fikk ikke helt sagt poenget med den padletten, så jeg bare tar det nå. Og det viktigste, egentlig, var bare å gi dere noen samtaleverktøy, så det viktigste er at dere har fått snakket sammen og delt. Og så deler jeg den i chat nå en gang til, sånn at, eller du kan gjøre det, Mette, bare dele lenken i chat en gang til, og så kan dere veldig gjerne ha den i bakgrunnen, så dersom dere kommer på flere ting, så må dere bare pepre løs og notere. Og vi kommer også til å dele den når vi sender ut oppsummeringen. Jeg har sneket meg litt rundt i de ulike rommene, og vil veldig gjerne høre noen av de refleksjonene dere hadde i gruppene, også gjerne i plenum.
Jeg har notert meg noen ting som jeg gjerne vil høre, men egentlig har jeg lyst til å ta ordet fritt først. Så dersom det er noen som, og da kan, jeg har det nå rett og slett sånn at jeg ser dere alle sammen, de som har kamera på. Dersom dere ønsker, så kan dere også skrive refleksjoner i chat. Så dersom dere ønsker ordet, så kan dere enten bare rekke hånda fysisk i været, så skal jeg gi dere ordet. Eller så kan dere trykke den raise hand, det er litt mer teknisk. Da trykker man reactions, og så kan man ta rekke opp hånden da, eller raise hand. Så er det noe som vi starter med å dele litt fra samtalen i sin gruppe. Hvem er først? Jeg regner med at innlederne har nok sikkert veldig gjerne lyst til å kommentere, men jeg lurte meg om jeg skulle se om jeg kunne slippe til noen andre først. Og hvis ingen melder seg frivillig, så utpeker jeg egentlig deg, Lars, som ikke har på kamera, hvor du hadde problemer med det. Helt greit. Fordi jeg var inne i diskusjonen, du og Vid satt og diskuterte dette skjæringspunktet mellom frivillighet og sosialt entreprenørskap. Og den diskusjonen, tenker jeg, er nyttig for flere å høre. Så du, Lars, jobber jo i Bjerke bydel, for de som ikke kjenner deg. Så hvis du har lyst til å ta bort mute og bare dele litt av deres samtale, hvis det er greit for deg. Yes, beklager at jeg ikke har kamera, det bare funker ikke. Det går helt fint. Jeg har bare sittet på telefonen. Jeg heter Lars Bjørnstad, jeg har jobbet i bydel Bjerke, jobbet i forrige Groruddalssatsing også, på Veitvet. Og nå jobber jeg på Slettløka, på andre siden av Trondheimsveien, opp mot skogen, altså mellom Trondheimsveien og Lindrev Leir. Det er et lite område på 2500 innbyggere, hvor aktiviteten, samarbeidet mellom, eller kontakten mellom beboere, den er på null. Altså den er nesten ikke deltatt. Det er liksom tre boligselskaper, det har vært en organisasjon, det kommer... har kommet en til, velforening. Altså, det er 2500 innbyggere, det er like mange som bor i Lom kommune. Og da kan man tenke, noen har vært i Lom, og tenker liksom på det lokalsamfunnet der som bare syder av liv og røre. Vårt mål er at vi skal gå fra kanskje 1,5% av beboerne som er engasjert og tar et ansvar i lokalsamfunnet, til det som Sara Proser sier, at det må 10-15% av befolkningen må være engasjert i lokalsamfunnet for at det skal fungere som et lokalsamfunn. Og da har man at det er utfordringen vår. Og da er det sånn at vi jobber på en sånn måte at beboerne skal bli engasjerte, genuint interessert i å jobbe med lokalsamfunnet. Vi har jobbet designdugnad for å etablere et grendehus. De har jobbet fysisk dugnad. Gratis alle sammen, og det jeg er redd for, er at hvis vi begynner å betale noen, så undergraver vi alt det engasjementet som vil komme ut som frivillig. Særlig når det gjelder ungdom, vi har en del ungdom som ønsker å engasjere seg inn i grendehuset, og hvis noen skulle få betalt og noen ikke betalt, så på en måte tror jeg vi hadde ikke klart å få til dette. Så jeg er veldig for sommerjobb for ungdom, men det må være ikke på bekostning av det som folk legger inn og potensielt legger inn i frivillig arbeid. Så vi må finne det skjæringspunktet mellom hva som på en måte er ålreit sommerjobber for ungdom, og hva som på en måte er frivillighet. Det tenker jeg liksom er noe viktig her, fordi at det, hvis vi skal liksom ha det langsiktig at dette lokalsamfunnet skal stå på egne ben og løse egne utfordringer i fremtiden, så må det være noe engasjement. Vi hadde samme situasjon på Veitvet, at det var null engasjement. Vi jobbet med beboerengasjementet, skapte masse nye organisasjoner, og det var mye samarbeid, masse arrangementer og masse ting. Det lokalsamfunnet fikk nå en seier, ved at de klarte å stoppe Oslo fengsel på Bredtvetjordet. Og det på en måte er liksom noe med det at de må, på Slettløka jobber de med å få stanset trafikken, i hvert fall få bort trafikken den nye på Trondheimsveien.
Det liksom det som lokalsamfunnet her skal styrke seg til å få til å få på en måte nedgradert og få en miljøgap til Trondheim. Takk, Lars. Da vet jeg ikke om jeg skal utfordre deg, Gro, eller deg, Ragnhild, til å svare eller kommentere på refleksjonene her. Fordi at det er jo klart, man møter jo mange dilemmaer her. Der var det Gro som var først med å unnmute seg. Vær så god, Gro. Ja, jeg tenker at det ikke er noe kontradiksjon i dette. At man skal ha et lokalsamfunn basert på mye frivillighet, men man må jo tenke for de som står lengst fra arbeidslivet og ikke er inkludert i arbeidslivet, så kan man kanskje ikke basere seg på at de skal bruke all tid på frivillighet. De trenger også å ha en jobb ved siden av. Så det å se på mulighet for å skape arbeidsplasser som nettopp legger vekt på den gruppa som har gull, men som ikke vi klarer å selge dette inn til det ordinære arbeidslivet, at man klarer å gjøre de tingene samtidig, og også ha frivillig engasjement. Og jeg tror at hvis folk blir inkludert i arbeidslivet, så tror jeg de har veldig masse å gå på å gi frivillig også i etterkant, når arbeidsdagen er over. For da tar man del i samfunnet, og da det gir mer energi, det gir god helse. Ragnhild, hun fortsetter, og så ser jeg at du vil kommentere igjen, Lars, etterpå, så det får du. Så er det bare å tegne seg hvis det er flere som vil hive seg inn i diskusjonen. Ja, altså jeg tenker at det er en kjempeviktig diskusjon, for det er jo ofte frivillig ut versus liksom, arbeid mange steder. Det er også en diskusjon frivillighet versus sosialt entreprenørskap. Ikke sant? Det er en forskjell på det. Det er en forskjell på å skape aktivitet, og det er noe annet å skape tjenester og arbeid som skal være lønnet. Det tenker jeg at for meg så er ikke det så, det skillet er ikke så vanskelig. Hvis du lager en baristasykkel, de skal selge en tjeneste, de skal selge en kopp kaffe, det er ikke frivillig arbeid. Den kaffen skal koste noe, for det er et arbeid som skal betales for. Det er veldig enkelt. Hvis du skal lage en bydelsdag, eller sånn som Romsås foodkort da, som var et sånn kjempebidrag. Du fikk litt grann penger for å... du fikk et forkle, og du solgte litt mat. Men det var aller mest gøy. Vi tjente ingen penger på det. Det var en form for dugnad. Skapte en fantastisk dag. Kjempegøy. Masse det man kaller masse eksotisk mat. Folk synes det var veldig gøy å dele. Men det er frivillighet. Mens når du snakker om å selge en tjeneste, og det, jeg blir litt sånn, når ungdom skal på en måte gjøre en tjeneste, for eksempel reparere en sykkel, for dette har jo vært sånn typisk sommerjobbting, og så skal det være gratis å få den der sykkelreparasjonen. Hvorfor det? Man skal selvfølgelig betale for den tjenesten, og så skal ungdommen få betalt for å gjøre den jobben. Dette er forretningsutvikling og en businessplan, så tenker jeg det er sånn, ja. Takk, Ragnhild. Lars, du skal få svare på kommentarene, og så gir jeg videre ordet til Pia etterpå. Jeg er enig med dere begge to, så det er helt enig at, og det er her vi på en måte har noe som er arbeid som vi skal selge. Men vi kommer også fort over på dilemma da, at hvis vi liksom bare skal skape arbeidsplasser for ungdom, sommerjobb for ungdom på Sletteløkka, inn på Grendehuset, kunne jeg betalt disse ungdommene som ønsker seg et musikkstudio til å etablere det. Eller de kunne lære seg dette med på en måte den gleden, den opplevelsen av å bidra inn i fellesskapet med frivillig arbeid og få den kompetansen ved at vi har noen kompetente mennesker. Vi bruker penger på å lære de opp. Vi bruker penger på baristakurs, vi bruker penger på å lære de opp å reparere sykler. Men når det gjelder sykkel, hvis vi har BNI Sykkelfix, de får betalt, det er sånn. De tar antagelig ikke betalt for reparasjonene, det er jeg ikke helt sikker på. Men opplevelsen der er at de i tillegg stiller opp frivillig, fordi de synes det er så kult å være med. Men det er helt opp til dem. De får altså noen timer betalt, og det skal de ha betalt. Og det er et stykke arbeid. Men det er, på andre områder så kan det hende, så går vi inn på en måte og jobber på frivillig sin bed,
Og det på en måte, må vi trå litt varsomt, fordi vi kan skyte oss selv i foten, rett og slett. Ja. Så, ja. Takk, så det viktig altså at man i hvert fall sørger for at man ikke ødelegger for den frivilligheten som man ønsker, og det bør ikke være noen motsetning, hører vi her. Da har jeg Pia først, og så Janus etterpå. Yes. Hei alle sammen, Pia heter jeg, representerer Romsås Samarbeidsforum. Jeg veldig enig og litt uenig i det som har blitt sagt nå i denne dialogen. For jeg tror at det vi må skille på er hva skal det betales for og hva skal det ikke betales for. Og at man har parallelt fokus på sysselsetting og frivillighet, det tror jeg kjempebra. Og det som jeg savner litt, det det her med frivillighet, det faktisk noe man kan putte på CV-en. Og da tenker jeg spesielt for de som har en CV under utvikling. Og for å ta et eksempel i forhold til engasjement rundt frivillighet, så hadde vi jo ungdomskonferansen for et par år siden. Og det var så mange ungdommer som jobbet frivillig og koordinert og virkelig stilt opp. Fordi dette noe man har tilknytning til, det noe man har eierskap til. Og når man har det, så tror jeg ikke den lønna det viktigste. Men at man skaper en møteplass, noe at deles om, da, hvor man kan både ha det hyggelig sammen, og også utrette noe, få et resultat. Takk for det. Janus? Du må ta bort mute. Ok, takk. Det veldig mye fint som sagt, men det jeg tenker sånn, det at det veldig mye snakk om hybrider i mange, mange sammenheng. Hvorfor for eksempel ikke kombinere grendehus eller en sånn frivillighetsopplegg med å ansette eller ha en markedskoordinator, så som i AFD-tiltakene for eksempel, hvor å kombinere det på en slik måte at de som jobber gratis, at det den type oppgaver de gjør som kan legges inn i CV. Og ja, det bare tanken som svirer rundt, for hvis vi veldig flinke til å snakke hva som må gjøres, hva som ikke bør gjøres og alt dette der, men litt mer konkret. Altså man må jo få lov å prøve å feile, også når det gjelder betalte tjenester. Jeg helt enig i dette her, koster det noe, så koster det noe. Også gjøre det på samme måte, så på liknende måte, så som de narkomane som selger Storoslo i gata, de får penger for, en del penger for dette der, det de gjør. For der, de gjør en innsats der. Det veldig stort, og det veldig stort. Og jeg har fått mine egne penger, dem har jeg tjent selv. Og det det som teller. Men på sånne frivillige opplegg, så bør det være noen som formidler det videre til bedrifter. Altså, vi har jo i NAV-systemet, så har vi dette prosjektet Ringer i vannet, som bra prosjekt, og til tider så det veldig mange stillinger med såkalt intensjon og jobb. Men både NAV og bydelene og Oslo kommune må være villige til å slakke litt på den firkantete greia si. Samarbeidet, for vi har regler og rutiner og alt dette der. Se litt bort fra disse der. Enten vil vi noe, eller vil vi ikke noe. Det fra meg. Takk. Supert. Og så tenker jeg, Tomas og Vid, hvis dere har lyst til å kommentere på dette, så må dere bare ta hånda i været dere også. Men før det så har Pia bedt om ordet igjen. Vær så god, Pia. Skal vi se. Ja. Det jeg egentlig bare ville si, jeg tror i forhold til å prise en tjeneste, at det som litt viktig å si noe om hvorfor man har den prisen man har. Sånn som Ragnhild sa i forhold til Vegetarekspressen, hvorfor blir prisen det den blir på menyen? Og jeg tror at når man vet det, så man også villig til å betale det lille ekstra for å få den varen eller tjenesten. Så informasjon, kjempeviktig.
Veldig fint. Tusen takk. Tommel opp fra flere på den, Pia. Og så tenkte jeg, hvis ikke det noen flere kommentarer på den kommentaren, det innspillet, så har jeg lyst til å gå over på et litt nytt tema før vi skal runde av. Og det egentlig til deg, Gro, for jeg så at det var noen som hadde kommentert i Padlet at man møter på mange byråkratiske hindre. Ikke sant? Hva gjør man? Hvordan kan man få til dette som dere har fått til her? Så jeg vet ikke om det går an å svare veldig kort på det, men om du har noen refleksjoner rundt hva er det dere har gjort som har gjort at dere har fått til å sette i gang dette som dere jobber med? Ja, det er mange byråkratiske. Det er veldig stort spørsmål. Ja. Ja, det er veldig stort spørsmål. Og det jobber vi jo nå med, som jeg nevnte så vidt på flere plan, fordi det er veldig tilfeldig hvordan bydeler rundt omkring løser det her. Det er veldig tilfeldig hvordan sosiale entreprenører blir møtt rundt omkring. Det handler om enkeltpersoner som har erfaring med det, som tør å satse på det. Og så søker man jo ofte prosjektmidler, og da kan man jo gjøre piloter. Og det er jo der vi er. Men det er jo derfor vi har valgt å si at vi skal prøve å utforme denne modellen som også må utfordre de etablerte reglene. Og i den prosessen her så har vi jo faktisk måttet gjøre flere veldig byråkratiske prosesser for en liten sum for å forholde oss til anskaffelsesreglementet for å starte piloten Tøffe Tanter. Det er en erfaring vi har tatt med oss selvfølgelig, men jeg tror det er kjempeviktig at vi klarer å skape noen felles rammeverk som vi kan forholde oss til, som er transparente, og at vi kan dele erfaringer, sånn at hver liksom lille bydel slipper å gjøre alle ting alene, og feile, og ikke vite hva de andre har gjort. Så ja, det ivrer jeg veldig for, og jeg skal jobbe med det videre. Ja, og det er kjempebra, og det vet jeg at det er veldig, veldig mange som setter pris på, at dere i tillegg til å skulle løse deres lokale utfordring, nettopp tenker modell og skalerbare modeller for å dele et praksis. Det er kjempebra. Ragnhild, vær så god. Ja, altså jeg vil jo bare liksom også gi honnør da, til bydel Grorud og Gro spesielt, da, som tenker på en måte, jeg trenger annen kunnskap inn. For det var det Gro gjorde da hun kontaktet meg, og tenkte, Ragnhild har den kunnskapen som jeg trenger. Og det der, og det er ikke, for å være helt ærlig, det er ikke så ofte man møter som sosialentreprenør, at du bare blir, du kan få mye, å det var en solskinnshistorie og kjempefint sånn, men det der å faktisk få lov til å være med inn i den, hvordan kan vi endre dette byråkratiet? Fordi jeg sitter på en helt annen side enn det Gro gjør, og det at vi møtes og finner de løsningene sammen da. Det er jo, da snakker vi om å kunne skape systemendring. Og jeg tenker, vi tenker jo stort sammen. Nettopp det at dette kan implementeres. Jeg håper jo at Vegetarekspressen blir et så fundamentert og bra og bærekraftig prosjekt, at det kan vi bare starte i alle bydeler, ikke sant? Og skape masse nye arbeidsplasser. Fordi at vi nå har gjort grunnarbeidet. Og så er det bare å si, ja, vi vil ha det hos oss. Ja, vi vil ha det der, for vi har lokale, eller vi har det vi trenger. Det er jo helt fantastisk. Helt nydelig, og jeg ser at det er flere som har kommentert på dette med at her kan man søke både EU-midler og kanskje også Innovasjon Norge for å videreutvikle dette merket som du var inne om. Der traff du tydeligvis en nysgjerrighet hos flere, så den tror jeg du må følge videre hvis ikke du allerede er i gang med det, eller dere. Ja, Gro? Nei, jeg bare tenker det Ragnhild sier, altså det med å knytte til seg kompetanse som er ulikt den man sitter med når man jobber i bydel. Det er så viktig, og for meg har det vært utrolig viktig å få en Ragnhild, både fordi jeg visste at hun var veldig opptatt av å skape gull med de folkene som kommer inn, og det er jeg veldig opptatt av, at man ikke bare ser manglene, men man ser faktisk det folk har. Og det har jo folk har masse, men de må få liksom den gode jorda hvor det kan gro og vokse. Også det å få inn WID også i prosjektet har vært gull for meg, fordi hun har jo også den erfaringen som sosialentreprenør,
og det å oppleve hvordan man skal skape, hvordan man skal møte, altså det så utrolig viktig at man ikke bare som en kommunalbyråkrat sitter der og skal prøve å finne ut av dette her på egen hånd, og ha det felles løftet som vi har hatt i bydel Grorud, og det, der vi unike i Oslo-sammenheng med å ha samlet innsatsen så mye i bydel. Det også andre bydeler som interessert i det, og som jobber mye på tvers, men at vi har implementert det på en måte som et felles områdeløft, der ligger vi i forkant. Og det vil vi gjerne dele enda mer erfaringer rundt. Veldig fint, Gro. Og det kommer vi også til å dele når vi sender oppsummerings-e-posten. Og vi jo mange som har deltatt her i dag, men nettverket, inkluderingsdagene, veldig, veldig mye større. Og det veldig mange som bruker inkluderingsdagene også til å være påkoblet ved å være registrert på nyhetsbrevet vårt, for eksempel. Vi når over 1000 stykker hver eneste gang. Så dette her vi til for dere, og vil veldig gjerne at dere skal bruke oss. Og jeg tror ikke jeg skal åpne for så mange nye debatter nå, for nå nærmer klokka seg faretruende klokka 11. Men jeg tenkte at jeg bare skulle si avslutningsvis igjen takke. Tusen hjertelig takk til dere på Romsås som har stilt opp og delt deres erfaringer og hvordan dere jobber videre. Vi heier veldig på dere og gleder oss til å følge med videre. Og har dere spørsmål eller ideer eller noen ting dere mer nysgjerrig på, ta kontakt med dem. Kontaktinfo blir også delt når vi sender ut presentasjonen. Så da gjenstår egentlig bare å takke igjen for oss, og så håper vi og krysser fingre og tær for at vi møtes igjen fysisk til høsten. Det går vi for. Så dersom dere vil bli igjen og småprate litt og si takk for i dag, så må dere gjerne det. Vi har 2 minutter igjen, men jeg tror vi kan stoppe opptaket og si takk også til dere som så på.